Vet du hva sexguden heter? Kristus Fistus. Tenk, la den synke inn din. Ja. Har du kjøpt deg satellitt? Nei. Har du utsatellitt? Ja. Greit. Hvilken kroppsdel liker høna best på seg selv? Bak, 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 bak. Hva får den hvis man parer i høne med et tre? Pass. En eggstokk. Hva er penisens favorittlag i England? Nei, det vet jeg ikke. Hull. Høl, skal du si. Jeg manglet den. Jeg glemte den.